Hei sann, her står jeg med bilen og campingvogna som vi skal kjøre Norge rundt med nå i august, september, oktober. Vi kommer til å reise med et reiseskjema sånn at du kan se nøyaktig hvilken dag som vi er i nærheten av der du bor. Vi kommer til å ha cirka fem tider på dagen man kan booke seg inn og komme til oss og få en sånn visning. Vi kommer til å finne et sentralt sted å parkere på i byen eller stedet der i nærheten av deg, og så kan du komme og besøke oss. Vi kommer til å sitte inne i campingvogna, som du ser, og servere en kopp kaffe samtidig som vi kjører en demonstrasjon av de produktene som vi har. Som du vet, så er mange av våre produkter det er porttelefoner, alarmsystemer og alt mulig. Og ofte så er det, ønsker man å liksom få en liten mer følelse av selve produktene, og det er det vi vil gjøre i denne reisen. Da har vi med oss alle produktene oppmontert slik at de fungerer, og vi skal vise deg hvordan man kan programmere, hvordan man kan installere, hvordan de er helt enkelt da. Så vi ser frem til å treffe så mange kunder som mulig på denne reisen som vi kommer til å gjøre nå på høsten. Så følg med på det, oversikten, og se når vi er i nærheten av deg, og meld deg på en av disse tidene. Takk skal du ha.